Velkommen til et nytt program i Forum i dag, og vi har en gjest i studio. Det er Grete Tangen Olsen. Velkommen skal du være. Takk. Og Grete Tangen Olsen er vel kanskje kjent for de fleste som ser på dette programmet, men for sikkerhets skyld, hun er altså leder av Exodus Nord. Og Grete, hvor tid begynte du egentlig å interessere deg for Israel? Det tror jeg jeg gjorde når jeg var ganske liten, for jeg vokste opp i en kristen hjem, ja. Ut forbi Bergen, på Feie, ved ja, øyene... Nordvest for Bergen. Ja, nest for vest for Bergen, så jeg er Øystril. Ja. Og der var, stod jo Israel veldig sterkt, ja, i bedehus og kyrkja i den tid. Ja, så det at det stod jo Bibelen med poda inn i oljetre, og dette ble tatt veldig nøye av de som da gikk i bedehuset. Ja. Og vi hadde, dette med Israel var viktig for oss, og jeg spesielt hadde jeg en bestefader på morsiden, så tok dette her, så alvorlig. Jeg kan selv huske i 48, 14. mai, jeg kan huske det, da var jeg ikke store meter, men likevel. Nei, da kan du ikke ha vært. Ja. Da opplevde jeg noe som jeg tror kan ha hatt betydning for mitt engasjement. For han bestefar, han bøyde knær. Han åpnet vinduet sørover mot Jerusalem og bøyde knær, og mor mi, hun lo og grein samtidig. Dette kunne ikke lille meg skjønne, at hun skulle både le og grine samtidig. For du vet, det ene betydde glede, det andre betydde sorg, men begge deler. Og så er det at vi har fått det inn med morsmelk, og så det heter. Og det er, dette med Israel er så viktig, fordi at vi har en judeo-kristne kulturarv som jo og Norge er tufta på, og hele den vestlige verden. Og det er jo den kulturarven som vi vil ha, vi vil bygge videre på. Så dette har jo fulgt med meg i hele mitt liv. Fantastisk, ifra du altså var bitteliten jentunge, og din bestefar var så takknemlig for det at Gud oppfylte Bibels ord, at han bøyde ikke ned mot Jerusalem. Ja. Det har jeg aldri hørt noen vitnesbyrd om før. Fantastisk. Men du har jo tatt det litt lenger enn de fleste Israels venner, da, for du har til og med bygd hus i Ashalim, i Negev-ørkenen. Der har du et hus. Hva er vitsen med det? Jo, det har egentlig vært en tilfeldighet, vil jeg si. Nå har jo jeg arbeidet med Israel-relatert saker i hele mitt liv, faktisk. I neste år tror jeg det er 50-års jubileum for det, da. Men altså, de siste 21 år så har jeg arbeidet i Exodus Nord. Vi startet opp med den organisasjonen. Og leder for Jewish Agency i Moskva ba meg om å reise til Israel. For det er mange andre Israels organisasjoner. Jeg tenkte, de kan ha Israel. Men så sa de, vær så snill å reise ned der og gjøre noe for de eldre. Vi kom til Negev, og vi gjorde mye for eldre i andre deler av Israel også, men når vi kom til Negev, så sier ordføreren der at ja, men vi må jo ha hus til disse folka, både til ungdommen og til de eldre. Og de eldre var gjerne med de unge familiene fra tidligere Sovjet, fra alle de tidligere 15 organisasjoner. Så dette var stort sett altså folk fra jøder fra tidligere Sovjet? Ja, fra forskjellige land. Og da var det at vi bygde en del hus, og som vi gav kommunen. Og du var jo også med der og så en rekke med hus i Ashalim på en ås der som vi var med og bygde ut, faktisk. Ja. Nå har den åsen fått veldig mange hus på seg. Og deriblant også et hus som kommunen ville at vi skulle bruke som et slags kontor eller for å få turister nedover. Og derfor så har vi da dette huset som nå også er påbygd. Så vi har i hvert fall plass til 10 gjester samtidig. Nå, det vi hadde ikke så mange. Ja, går det an til å leie hele huset, eller deler av huset, eller et rom, eller hva kan man da? Det vi gjør, det er å ha volontører som styrer det, som regel et ektepar. Eller to damer som bruker ett rom. Og så alle de andre rommene er ledige da, for gjester. Det er helst fra Skandinavia. Det har vært folk fra Danmark, fra Sverige, mest fra Norge. Og de er hjertelig velkomne. Alle liker seg veldig godt. Fantastisk. Så det er noe for enhver som hører på det her, at skal du feriere over litt lengre tid, spesielt i Israel, så er huset i Ashalim, nydelig hus i Ashalim, det er altså en mulighet. Men da må du ta kontakt med Exodus Nord og Grete Tangen Olsen. Men du, hva er det viktigste for Exodus Nord nå? For det er jo ikke til å kose seg i ørken.
Nei, det er ikke å kose seg i ørkenen. Jeg vil bare legge til litt der at når det gjelder ørkenen, så er det så tørt i juli og august. At det er ikke så varmt som ute med kysten. Så folk kommer der i juli og august og har en kjempefin sommer, selv om det er høy temperatur, men de må bare passe på å drikke. Men altså, de svetter ikke og har det ikke så tøft å få sove godt om natta og alt det der. Og de kan også overvære en natt hvis de vil, to netter, de kan forske uten egen, de kan komme og se på blomstringen og så videre. Så det vil jeg bare ta og legge til. Men så var det spørsmålet ditt. Ja, ja, så er det viktigste på Exodus nå. Det er faktisk å hjelpe de jøder som nå er utenfor landet, som er i vanskelige situasjoner, for eksempel som bor i østre del av Ukraina, midt i krigszonen. Vi har kontakt med veldig viktige, flinke, dyktige folk, jødiske, jesustroende folk der, som vi samarbeider med, og den organisasjonen heter People Who Care. I østre del av Ukraina. Vi får beskjed om hva som skjer nedover da, i områdene, som er egentlig veldig interessant. Hvor mye bevegelse det er av russiske tanks, hvor mye bevegelse det er med tanke på at Russland beveger seg lenger og lenger nedover for å få fri adgang til Svartehavet, at de kommer og tar resten av landområdet som er grenser til Azovhavet og ned til Krimhalvøya. Ja, og etter altså, hvert som de da... Fast Krimhalvøy, er det der de er ute etter? De er ute etter den delen av Ukraina som ligger på nordvestre delen av Azovhavet, sånn at de har helt fri adgang og ikke kan bli bestemt av andre nasjoner for å komme inn i Svartehavet. Og denne her bevegelsen får jo vi vite om ukentlige rapporter derifra, og så er det også at område for område blir da utsatt for en veldig vanskelig situasjon, en krigssituasjon, nye områder, og da er det at jøder spesielt, de finner en mulighet, for det er nesten umulig å overvære enkelte steder. Da sier de, vi skal til Israel, vi er jøder, vi etterkommer til jøder, men så har vi ikke økonomi til å greie å betale det vi trenger, og der kommer vi inn. Men er det spesielt ille for jøderne i Ukraina, eller er det bare spesielt ille i Ukraina? Jeg tror jeg må si at det er spesielt ille i Ukraina. Ja. Det er spesielt ille for de som bor i disse områdene. Mm. Så jeg kan ikke si at det er så mye verre for jødene. På den andre siden så prøver man enkelte ganger da, enkelte grupper å finne en syndebok. Mm. Og der står jøden veldig langt frem og fremst. Der står den fremst til å få skylda for hva er årsaken til at dette her skjer. Så du kan se det begge deler. Mm. Men altså, jødene har da den muligheten å komme ut til Israel, og så må de kanskje vente i månedsvis på grunn av økonomien, og der er vi å hjelpe. Akkurat. Så da hjelper dere jøder hjem? Ja. Ja. Har det kommet noen? Vet du hvor mange? De har kommet. Altså, her hadde vi lagt til en oppsummering i vinter, og da hjalp vi altså flere familier hver uke. Så du kan si at i vinter var i hvert fall da oversikten en jødisk person hver dag. For da hadde vi ca. 360-370 i løpet av det året som var gått, men nå er det enda flere. For det at nå er det et veldig press på deg som er igjen og stadig nye områder som blir tatt. Hvordan slår disse jødene seg ned? Er den i Negev? De slår seg også ned i Negev, men så er det sånn at fra hele tidligere Sovjet så er det ungdommer som har reist før. Det er andre i slekter eller i storslekter som har reist før. Så har de noen, så vi vil bo med deg. Men på den andre siden, når det gjelder Negev, så har jo det regjeringen Negev som nå et pressområde. Så det har flyttet så mange ned der. Regjeringen setter av penger for infrastruktur og for at folk skal komme nedover i disse områdene, sånn at de områdene blir bebygd. Det er mye snakk om nå at det er et såkalt smittaår, og nå behøver ikke vi snakke så mye om det, men det betyr jo også at det er et jubelår i vente, og det begynner jo i september, for det går jo etter jødisk kalender, ikke etter norsk kalender. Og jubelår i Israel, da er det fra midten av september da?
det er fra den 13. september, Rosh Hashanah. Rosh Hashanah om kvelden den 13. september, da har dette smitaåret gått ut. Og det begynte da i fjor, ved Rosh Hashanah i fjor. Så det varte da de nesten 4 månedene i 14, og så da i 15. Så om kvelden den 13. september, da er dette smitaåret forbi. Et smitaår, det er det 20. året i en periode i Israel, der det står i 3. Mosebok, det 25. kapittel, at de skal ikke dyrke det, de skal ikke presse jorda, de skal la jorda få hvile, sånn at jorda på en måte skal få ta seg inn igjen. Sånn at hvert 20. år er det smitaår, og det betyr at jorda skal hvile. Så for eksempel det 6. året, da har de veldig stor avling for at de skal dekke 2 år. Og det er jo mye som skjedde i fjor, interessante historier i forbindelse med det. Ja. Men så er det jo det at når man har hatt 7 smitteår, det betyr 7 ganger 7, det er 49 år. Da skal de ha et jubelår etterpå. Det står jo skrevet veldig klart i dette kapitlet, 25. kapittel i 3. Mosebok. Og det jubelåret, det hadde jødene oversikt over helt til dess de ble kastet ut av det hellige land. Både i 70 etter Kristus og i 135 etter Kristus, ut til andre landet ble spredt rundt hele kloden. Så ortodoks eller rabbia, det kan ikke noe si. Jeg var nede nå og snakket med en som hadde kontakt med rabbi. Han sa, vi kan ikke si om dette er et jubelår, men de indikerer at nå neste år er det et jubelår. Og så har vi avdøde rabbia som har skrevet ettermælet, der de har skrevet det at nå var det jubelår i 66-67 og 60-19, 66-67 og 60. Nå blir det et jubelår nå igjen, 50 år etterpå. Og så var det et jubelår i 1917. Og så peker de på hva Gud gjør i jubelårene. For Gud gjør noe. I 1917 så hadde du bare forerklæringen. Ja. I 1967 så fikk de Sion, landet Sion. Og det står her i kapittelet. Jeg tror jeg må få lov til å ta 2 sekunder på å lese. Og her står i 25. kapittel i 23. vers, der skriver Israels Gud, jorden må ikke selges for alle tider, for meg hører landet til. Dere jøder er, jeg er fremmede og gjester hos meg. Det står ikke jøder, men altså det er snakket til jødene. Ja. Dere er fremmede og gjester hos meg, men meg hører landet til. Og så står det videre at den syvende, det jubelåret, 7 ganger 7, når du er ferdig med 7 smitteår og du kommer til jubelåret, så skal de som da er solgt, for det var jo mennesker som ble solgt, jordeiendommer ble solgt. Jordeiendommen skal tilbake til den fattige i jubelåret. Så står det her om landet og om jordeiendommen, står det i 28. vers. Men i jubelåret skal det gis fritt, så personen kommer til sin jordeiendom igjen. Ergo så skal det bli et oppgjør hver 50. år. Og et menneske har vel ikke stor sjanse til å oppleve mer enn 2 jubelår. De færreste får oppleve 3 jubelår. Så nå, når ikke nå rabbiene i Israel kan bli enige om dette blir et jubelår, så ser vi det fantastiske at Netanyahu, som er jo leder for det verslige regiment, han klubba igjennom i regjeringen, i regjeringsmøtet 22. juli på søndag, da jeg hadde møte, om at de skulle ettergi 20 000 fattige familier en gjeld. Jeg vet ikke om det var hele gjelden. Nå vet vi jo at Netanyahu, han er statsministeren i Israel. Israel er et spesielt land for statsministeren. Der. Han kan altså Bibel eller Toraen i hvert fall utenatt. Og der kan, han har vært med i mange konkurranser om dette her, og han kan dette. Så da kjenner han dette her veldig godt til, og så vil altså da regjeringen gjøre noen ting som i alle fall symbolsk, eller kanskje til og med reelt, er et tegn på at de holder seg til skriften
å feire jubelåret ved å gi ettergi gjeld. Dette her er helt eksepsjonelt. For når ikke rabbiene kan bli enige, de nålevende rabbiene i Israel eller i utlandet kan bli enige om, det, om dette påfølgende år blir et jubelår, så tar bare Netanyahu hansken opp og sier vi vil i hvert fall ettergi gjeld i dette året som kommer. For det at her, da indikerer han da at vi er inn i et jubelår. Og det betyr noe helt spesielt for hele verdenssituasjonen vår, ikke minst for situasjonen i Israel. For da er det Gud Herren. Da er det han har sagt at da skal jødene få tilbake sitt land. Område. Nå fikk de jo Sion i 67, og nå kommer neste jubelår, høyst sannsynlig, indikeres det neste år, eller fra og med 14. september og utover. Og da er det jo interessant å se hva som skjer på verdensplan, for Gud han gjør sine ting. Og det er godt mulig at da jødene vil få mer av sitt land, eller det utvikles noe som gjør at han... Ja, det blir jo veldig, det blir spennende, og da er vi jo rett inn i politikken også, for når de fikk Sion, så var det jo en krig og masse lidelse også i den forbindelse, før da var seksdagerskrigen ga en sånn seier. Men hva er de alvorligste truslene for Israel står over for i dag? Er det Hamas, er det IS, eller er det Iran? Du vet at når du nevner disse tre... Veldig kort, for vi har bare to minutter igjen. Ja. Når det gjelder disse tre, så kan man si at Iran er jo den, det landet på kloden som gir penger, som er den store finansgiver til alle terrororganisasjoner. Så de gir penger til IS, de gir penger til Hamas, og du vet at det er Iran som er den store stygge ulven, og hvis de greier å utvikle atomvåpen, så er jo det en veldig alvorlig trussel mot Israel, men Israel kjemper jo mot disse organisasjonene. IS som er nede på Sinai-halvøya, ikke langt ifra grensen til Israel, nede med Negev faktisk. Så det er en stor trussel langs alle grensene til Israel. Ja. Men for å slutte med noe litt positivt, da, hvis du skal oppholde deg i Jerusalem, hvis du reiser til Israel, og der bør alle gjøre, det er en nydelig land og en det er fredelig, innen her er det fredelig og trygt, sier de. Men altså, i Israel, og hvis du reiser til Jerusalem, hva tid er den beste tiden på året til å reise der? Du, jeg synes alle tider er veldig gode. Ikke minst om sommeren, når ikke de kan bo ute med kysten, for det er veldig vanskelig, for der er det så fuktig. Ja. Men altså, vinteren er fin. Høsten og våren er jo den flotteste. Ja. Men altså, sommeren er veldig bra med tanke på at vi ligger så høyt på 400 meter over havet. Så hele året synes jeg er veldig godt å kunne da reise ned, og så kanskje reise ned på egen hånd og ikke nødvendigvis legge seg i en bil, men kjøre med tog. Og kjøre med buss, og det er billigt og det er kvikt. Ja. Men da sier jeg tusen takk for at du ville komme til oss, og nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til et nytt Speakers Corner. Vi har følgende spørsmål som er viktig å besvare i dagens vanskelige og ofte veldig konfliktfylte debatt om Midtøsten-spørsmålet. Og det er dette som kom opp på vår generalforsamling tidlig på sommeren, der en toppjournalist i en av Norges store aviser sa at problemet og årsaken til Palestina-konflikten, Midtøsten-konflikten, det var at jødene hadde glemt at det bodde folk der når de kom til Israel. Så Palestina-araberne ble fordrevet. Så spørsmålet blir dette. Fordrev jødene urettmessig Palestina-araberne? På dette spørsmålet svarer nå store deler av norsk presse ja. Nesten hele akademia, de svarer ja. Og i Norge er det aller mest aggressiv holdning på dette. Vi har Mats Gilbert, vi har Erik Fosse, vi har hatt Kåre Willoch, vi har
Hilde Henriksen Våge. Vi har en rekke kjente debattstjerner i NRK som mer eller mindre får drive enetale der, uten at Israels venner og de som vil begrunne et annet syn slipper til ordet. De svarer ja på spørsmålet at jødene, israelerne, de fordrev Palestina, araberne. Så vi stiller spørsmålet, fordrev jødene, Palestina, araberne? Svaret på det spørsmålet er faktisk nei, jødene fordrev ikke Palestina, araberne. Og det interessante nå, sier professor Efraim Karsh ved King's College, en del av Oxford-systemet, et av verdens ledende universiteter i London, det er at det frigitt millioner av dokumenter fra kolonimyndighetene som viser akkurat det samme. I perioden 1948-1950 så sier palestinaraberne selv, både de som ble fordrevet og de som ble igjen, de sier, sitat, vi får ta det ordet her, et av de mange, mange sitatene ifra Sir Johan Trotbeck, som var leder for det britiske Midtøstenkontoret i Kairo, og de var ikke positivt innstilt til israelerne. Britene var deres sterkeste motstandere på det tidspunktet. Han ledet en faktaundersøkelse i Gaza i 1949, og innbyggerne i Gaza sier altså ett år etter 1948 og gjenreisningen av staten Israel, så sier de som følgende. Vi vet hvem våre fiender er. Dette er allmenn blant innbyggerne i Gaza. Vi vet hvem våre fiender er. Og sier Trotbeck, de navngir de som deres arabiske brødre som overtalte dem til å forlate sine hjem. Nå skal norsk politikk og norske medier begynne å bygge på fakta. Skal vi fortsatt ha en sånn situasjon at vi har NRK på den ene siden, og så har vi fakta på den andre siden, som vi spør i boka Svar 5, så du kan bestille hos Norge i dag. Israelerne og jødene fordrev ikke palestinaraberne. Derimot finnes det massevis av sitater, dokumenter og bevis i bøtter og spann. Efraim Karsh har hundrevis av fotnoter i sin bok Palestine Betrayed, Palestina forrådt. Forrådt av hvem? Av sine arabiske ledere, av de arabiske nabostatene. Både de arabiske lederne i Israel og de arabiske statenes ledere, de ba palestinaraberne om å flykte. Hvorfor skulle de flykte? Jo, de skulle bare bli borte en tid, og så skulle de komme tilbake. I mellomtiden skulle en ordne opp med jødene. Og her var den arabiske liga, altså lederen for de land som angrep Israel 15. mai 1948, når Israel ble erklært som en selvstendig stat. Her var han sa for noen ting, Assam Pasha. Dette kommer til å være en utryddelseskrig og en avgjørende massakre, altså på jødene, som vil bli omtalt som de mongolske massakrene og korstogene. Dette skremmebildet av at jødene skulle utryddes gjennom massakrer, som gikk på egyptisk radio, på jordansk radio, på alle andre radioer, det skremte en masse palestinarabere. De tok imot oppfordringen og så flyttet på seg. Dette er ikke myter som Israels venner har fortalt. Nå er det tusenvis av kilder, sitater, massevis av dokumenter som ligger der. Efraim Karsh i London har trukket det fram i sin bok om hvordan palestinaraberne ble fordrevet av sine egne ledere i Israel og i de arabiske nabostatene. Hvis du vil lese mer om dette, så bestill abonnement på Norge i dag på 5 uker gratis på 55-92-29-00, 55-92-29-00, så skal vi gi deg enda mer av sitater som viser sannheten. Jødene fordrev ikke araberne. De flyktet frivillig, fordrevet av sine egne arabiske ledere.